snart ferdig med skolen og på vei ut i arbeidslivet eller til videre utdanning. Men arbeidslivet slik vi kjenner det i dag er i stor endring, og jobbene som finnes i dag er kanskje borte i morgen. Fremtidens arbeidsliv virker gøy, eller skummelt? Jeg håper det er gøy. Ja. Men vi har jo hørt at det kan være litt sånn mer sånn utforutsigbart, at det er litt mer sånn ikke faste jobber. Tror du det blir skummelt? Jeg mener, det er allerede skummelt. Ja, det er sant. Utviklingen innen digitalisering, automatisering og kunstig intelligens betyr at maskiner i dag kan gjøre oppgaver bare mennesker kunne gjøre tidligere. Nå skal jeg dra og se på noe spennende teknologi som kanskje blir en del av arbeidslivet fremover. Kristian. Hallo! Kristian, går det bra? Elena. Velkommen inn. Hyggelig. Jeg har lyst til å vise deg. Starter egentlig bortpå her. Ja. Mye av det som kommer av teknologi bygger på å automatisere prosesser. Ja. Her er et godt eksempel. Her er det som kalles en kollaborativ robot, eller en samarbeidende robot. Wow. Det som ligger er at den kan jobbe sammen med deg. Så du bestemmer hva den gjør? Yep. Forskere har anslått at nær halvparten av alle jobber kan stå i fare for å forsvinne de neste 20 årene på grunn av digitalisering og automatisering. Men denne forskningen er omstridt. Det det er enighet om, er at enkelte yrker og arbeidsoppgaver er mer utsatt enn andre. On the one hand, some people will be running after the machine. I think there is an element of automation that is related to this new types of technology that some people will lose their job and they will feel as if they are running and competing with machines. On the other hand, we know by now that technology is as much about job creation as it is about substitution. So have always been more jobs created in the past through new technology than there have been destroyed. And there is no economic law that states that creation will always be more important. So I cannot promise you that this time will not be different, but so far in history it has turned out that way. Det er oppgaver preget av repetisjon, eller som kan erstattes av datamaskiner med stor kapasitet, som først står i fare for å forsvinne. Hvis roboter overtar rutineoppgaver og datamaskiner overtar analyseoppgaver, bør vi spesialisere oss på det som er mindre forutsigbart, og på det som er unikt for mennesker. Hvis du tar på selve modellen, da tar du den der. Riktig. Two major components of these are analytical, cognitive kind of skills, and on the one hand interpersonal. So when I talk about analytical cognitive, I talk about the problem-solving, creative part of what we do in our work. And that's actually a major advantage that, let's say, humans have over machines. On the other hand, the interpersonal actions within a job are actually also increasing in importance because humans still like to mostly interact with other humans and not so much robots. There is some form of tacit knowledge that we have about how to interact with other humans that's very difficult to automate. For jeg føler at det er et hologram, liksom. Kan roboter erstatte mennesker? Det er jeg imot. Ja. Jeg er veldig for menneskelig kontakt. Det snakket jeg litt om i stad. Det er jo noe med det menneskelige i mennesker da, som ikke roboter kan få uansett, egentlig. Det finnes yrker der det er vanskelig å se for seg at maskiner kan utkonkurrere mennesker helt, som for eksempel i arbeid med sårbare grupper eller med barn. Hva er det dere driver på med? Nå driver vi og programmerer litt. Vi holder på med litt koding. Ja. Så nå driver de også og programmerer mikrobiter. Få de til å kjøre og gjøre det som de vil at de skal gjøre. Da. Hva er det de lærer? De lærer seg samarbeid først og fremst. De lærer seg å samarbeide på gruppe. Og så på en måte stille gode argumenter til hverandre på hvorfor kjører ikke bilen til venstre, eller hvorfor kjører den ikke til høyre. Og på en måte gruble litt sammen, da. Tenke litt logisk sammen. Litt sånn problembasert læring. De lærer å gruble litt og komme seg frem til målet, da.
Selv om programmering og digitale hjelpemidler er en del av den fremtidige skolen, er det fortsatt andre sider ved jobben som lærer som er viktigst. Lærerjobben om 20 år den har nok fortsatt ganske mye teknologi i seg, eller bærer preg av teknologi. Men jeg tror fortsatt læreren som menneske og som person vil være veldig sentral. Elevene skal kjenne på varme, de skal ha omsorg og de skal ha nærkontakt med andre og hverandre. Så jeg tenker den selv læreren vil bestå. Og så er det alt det teknologiske rundt som sikkert skal komme inn og hjelpe, og da må vi være fleksible og bruke det riktig. Oi, det er jo stilig. Barn trenger å omgås hverandre, de trenger å være sammen og skape gode sosiale bånd. Og så har vi jo sårbare elever som kanskje har det tryggeste stedet på jorda er skolen. Fremtidens arbeidsliv vil antagelig by på mer samarbeid med hverandre og med maskiner. Så kan du senke den, du kan få den til å gå lavt. Det er ikke menneske mot maskin, men menneske med maskin. Hvordan tror du det at det blir mye roboter og teknologi i arbeidet kommer til å påvirke sånn menneskelig kontakt? Jeg tror egentlig at det vil gi oss en større kontakt med folk, mellom folk. Fordi at vi går da bort fra disse repetitive, kjedelige og kanskje farlige oppgavene. At vi kan fokusere på det som vi menneskene er gode på, som går på kreativitet og nærhet. Så at i stedet for at vi setter inn den samme spikeren om og om igjen, så kan vi heller begynne å fokusere på det kreative arbeidet. Ja, du har jo et skjelett. Du har et internt skjelett som gjør at du holder deg oppe. Her er et exoskjelett, altså et eksternt skjelett. Ok. Eksternt skjelett med hjelp. Så det skal gjøre det lettere? Ja, prøve. Gjør. Jeg synes det er veldig spennende. Det er mange ting jeg ikke visste så mye om. Hvis du nå har den i hånda, så sier jeg at da glir den med ned, og så blir den lettet med opp. Så hvis vi nå slår av henne her. Det er mange ting her som jeg tror får meg til å se mer positivt på da. At det kommer til å bli greit med jobber og sånn. Var det en forskjell? Det var forskjell. Ja.